Jeg heter Oda og jobber på Laksevåg bibliotek. Til vanlig så driver jeg med skrankevakt, klassebesøk og annen formidling for barn. Men i dag skal jeg gjøre noe helt annet. Jeg skal nemlig møte illustratør og forfatter Line Halsnes på gården hennes her i Trøgstad. Line har skrevet bildeboka Stakkars lille hjerte, Godtegrisen og fagbildebøkene Skogens konge og Tøffe maskiner. Tøffe maskiner, den ble Bragepris nominert i fjor, og jeg gleder meg til å høre henne fortelle om den boka. Vi må sjekke om hun er hjemme. La oss gå. Hei! Hallo! Velkommen! Tusen takk! Kan du fortelle litt om boka du har skrevet? Hva var motivasjonen din for å skrive denne boka? Det var, altså jeg har en sønn på 3,5 år, og så har jeg vel hatt en idé om at maskinbøker finnes det jo så mye av. For han er jo veldig glad i maskiner. Det er litt fordi vi har jo mange maskiner hjemme. Men det tror jeg er litt sånn, sånn der, særlig gutter har sånn traktorgen nesten, at man er også jenter da, og er veldig interessert i det. Men så fant jeg som det som finnes, jeg synes det finnes jo noe, men det er nok en del som er oversatt, og så har det kommet noen små oversetterfeil, eller det er noen sånn unøyaktigheter som gjør at en bulldoser blir kalt for en kjempetraktor, og det er jo ikke helt riktig, for eksempel. Og så har jeg sett litt sånn, ja, programmer både på NRK og andre steder som er... Liksom, jeg har hengt meg opp i litt sånn små feil som jeg tenkte, nei, kan man ikke bare gjøre det ordentlig, liksom? Og da har jeg sånn tenkt, hvis jeg skulle lage en bok, så skulle jeg gjort sånn og sånn og sånn. Og så tenkte jeg, men jeg kan jo bare lage en sånn bok. Ja. Så da vil jeg lage den boka som jeg synes min sønn skulle ha, da. Så håper jeg også at andre barn liker den boka. Og han, samboeren min, han er anleggsmaskinsreparatør, og har jo skrudd på alle de maskinene her, kan han veldig mye om. Så det er jo fint, for da vet jeg at det blir riktig. Og da er jo det også maskiner som norske barn møter hver dag, i motsetning til mange av de har oversatt det. Ja. Jeg vet ikke om det var noe du tenkte over da du leste det. Jo, jeg tenkte det, for det er jo veldig spennende å høre om verdens største hjullaster, for eksempel verdens største dumper, og den største dumperen har jo gjerne en leilighet opp der føreren bor, som man bor i flere uker. Og det er, men de maskinene, det er som noen, vi har jo ikke dem her i Norge. Det er veldig sjelden behov for den slags. Så da tenkte jeg at de vanlige tøffe maskinene, de er jo mer enn tøffe nok. I boka så har du valgt å fokusere på 7 maskiner. Det er dumper, gravemaskin, bulldoser, hjullaster, traktor, skurtresker og hogstmaskin. Jeg kunne sikkert valgt flere, men så er det noe med å holde det, at boka ikke blir for tjukk heller. Det heller kommer litt sånn tett inn på noen maskiner. Og 7 er et veldig fint tall. Hvorfor valgte du akkurat de maskinene? De henger litt sammen, i hvert fall 5 av dem er det, for liksom har man også traktor, den er jo som mest traktor må man ha. Ja. Gravmaskin er veldig, veldig, veldig kult. Bulldoser er også veldig, veldig tøft. Hjullaster er veldig, veldig tøft, og de jobber jo gjerne litt sammen, og på anleggsmaskinsområdet så er det gjerne på en måte mange av de samarbeider litt. Skal man planere jord, så bruker de bulldoser, så bruker de kanskje også traktor for å gjøre andre ting, så de henger, de hører litt sammen. Men så vil jeg ha 2 til, og jeg tenkte liksom at skurtresker, den er veldig tøff, den er veldig vanlig. Og så hadde jeg veldig lyst til å tegne skurtresker, og den kan du gjøre veldig mye med, det, visuelt så er det veldig, veldig tøft å se hva som er inni, alt kornet går inn og hva som skjer der. Men også hogstmaskin, den er veldig tøff. Så har man sett en hogstmaskin i drift, så glemmer man jo ikke det så lett. Den kommer med den der hogstaggregatet, tar tak i stammen, så bare klipper over, og så er det noen sekunder så bruker den bare, så spruter alle kvistene av, lager tømmerstokker som ligger i hever, og så den er helt utrolig fin å se i aksjon, så derfor var den med. Det var en maskin her, for eksempel, min favorittmaskin, det er en grøfteplog. Ja. Det er fordi vi har, altså det finnes 2 maskiner i Norge, og ja, den ene står hjemme hos oss da. Så det er veldig, veldig spennende. Og jeg hadde jo, det er jo en maskin jeg kan litt om, og som han samboeren min jobber veldig mye med, så tenkte jeg, det her kan jo ikke være en sånn PR-prosjekt for den maskinen. Og siden den er så på sær, den maskinen, så tenkte jeg, nei, den, ja, den kan vi ikke ha med. Men jeg valgte, det valgte de maskinene som er relevante. Men hva syns sønnen din om denne boka som du har laget da? Han liker den veldig godt. Ja, han gjør det. Så han
Jeg vet ikke om det fordi at det jeg som har laget den, eller han for liten, han vel 3,5 år, så han ikke høflig, altså han har ikke lært seg å bli høflig enda. Så, men han har jo vært med litt i prosessen og liksom pekt på, liksom, se, puff, se der, og dumper. Og han kan jo forskjellen, han pekte der, han kan jo ikke lese det som står her. Men jeg hadde det oppslaget der oppe, og så pekte han på den og sa traktorgraver. Og det var jo helt riktig. Så ja. Da tenkte jeg, yes, vi har klart det. Han har lært om det tøffe maskinen. Han har lært om det tøffe maskinen. Hver maskin der blir jo grundig forklart over 3 oppslag. Kan du vise litt hvordan informasjon du har med om hver maskin? Vi blir først kjent med Hans og Ida. Det er de to barna som, som viser oss maskinene. Vi har vært litt opptatt av at, ikke det skal, at språket skal være så direkte. Jeg snakker til barna Hans og Ida. Som er like gamle som målgruppen, de viser deg. Trykker du på den, så skjer det og det. Det er veldig sånn henvender meg til leseren. Og nå, jeg vil vise frem traktoren, sier Hans. Og det får han lov til. Nærbildet av traktoren, for det er egentlig maskinene som er hovedpersonen i boka her. Her ser vi på en måte, det gjelder hva det heter, eksospotte. Her fyller man diesel, her er motoren som gjør det og det og det. Vanlig utstyr som er typisk for den. Og så er det et oppslag som det er du klar for å kjøre traktor? Ja, det er man jo. Og her er jo helt sånn vanlige traktoroppgaver. Også man kan spre møkk, man kan jo så, man kan trekke den store hengeren. Men man kan jo også avlike, det her er jo en barnebok. Det beste med traktoren er kanskje at du kan sprute skikkelig sølepyttene. Det er veldig gøy. Hadde et barn satt seg inn og begynt å kjøre selv, så hadde jo den sikkert gjort litt andre ting enn det voksne hadde gjort. Og det må det være plass til i boka også. Og så har vi et oppslag der det er sjekk hva som er inne i traktoren. Og her får vi, om ikke alle delene, så får vi ganske mange deler som også er navngitt. Og her synes jeg det litt fint, fordi at her jeg tenkte lenge at kanskje jeg ikke skal ha med alle disse ordene. De er veldig små, og barn altså, trenger det vite som kraftuttak, trenger de å vite hvor alt sånt er. Men så tenkte jeg kanskje her er det litt sånn fint for hvis barnet spør, hva er det for noe, hva er det for noe, hva er det for noe, hva er det for noe? Så kan en voksen være litt flink og si jo, det er faktisk en klutsj. Og så vet man, så kan man på en måte lære litt selv, og så kan man være en liksom flink voksen som vet, liksom, vet alt mulig. Det er jo veldig masse informasjon om hver maskin. Visste du alt det her da du begynte å skrive boka? Ikke alle detaljene, men jeg har sett alle maskinene i aksjon og se hva de kan. Det visste jeg, og det synes jeg var veldig, veldig spennende å se på selv. Men alt som er inni her, det er mye jeg ikke visste. Så han, samboeren min, som er fagkonsulenten, han har bidratt veldig mye. Han har fortalt, han har pekt på alle feiler. Det er nesten det som er viktig, at man er nøye nok. Ja, ja. At det er, han har brukt mye tid på å finne ut liksom, hvilke deler bør være, hvilken er med. Og noe egentlig vanskelig med boka her er at selv om de 7 maskinene finnes i virkeligheten, så vil jeg ikke at det skal være, jeg vil at det skal være likt. Men jeg vil ikke at for eksempel traktoren, at den er grønn og gul, at man ser at det er en John Deere traktor. Mm. Alle de her maskinene finnes jo i sånn spesifikke merker. Og jeg vil ikke at det skal være et samarbeid med Felleskjøpet, eller samarbeid med Eikmaskin, eller de merker. Men de må være forskjellige nok til at ingen tror jeg hermer etter en maskin. Mm. Så derfor har jeg brukt mye tid på å tegne noe som er sant, men at hver del at det ikke er sånn for likt panseret på en John Deere for eksempel. Her ser det ut det litt sånn, man ser det litt Valtra, man ser kanskje litt Massey Ferguson, men så er det på en måte ikke ett spesielt merke. Så der har jeg brukt mye tid på å finne sånn, mine egne modeller. Men så jeg hadde også lyst til å ta med veldig mye mer. Jeg liker å ha med masse detaljer. Men så er det på en måte, hva er hensiktsmessig? Altså sånn, for en 3-åring, 4-åring, 5-åring, altså, ja, må på en måte stoppe et eller annet sted. For det er ikke en bok der jeg skal fortelle alt jeg kan. Det er på en måte, hva er interessant for et lite barn? Hva er passe å strekke seg etter? Så mye, mye er utelatt. Hva har du gjort for å få de maskinene så detaljerte og virkelighetsnære? Jeg har shoppet på nettet.
Jeg har vært på Bruder leker. Det her, de lager veldig naturtro leker. De lager også de ulike merkene, liksom akkurat den type hogstmaskin fra den produsenten. De lager det helt riktig. Det er liksom sånn, du kan åpne dørene, du kan se ned i motorrommet. Det er veldig, veldig naturtro. Så jeg lagde de, for også, de er ganske store, men de er sånn lett å få oversikt over. Jeg kan se rett over, jeg kan finne en god vinkel, og så ser jeg på en måte litt sånn hvordan, ok, den, man kan dra ut sånn og se litt, og så det var veldig fint som sånn tegneunderlag da, at jeg studerte dem nøye. Og så har jeg også som sett hvor er det kan endre litt, kanskje bakstussen på den traktoren kan vris, kanskje den kan være rundere. Altså, det er, ja, jeg har brukt virkelige leker også, gjort det til mine egne. Her er vi i arbeidsrommet mitt, og har du lyst til å se noe? Kom hit. Jobber jeg helt digitalt. Men hvis vi gjør sånn her, ser vi han figuren der. Sånn kunne det egentlig vært. Man bare bruker maskinene. For jeg hadde jo egentlig tenkt at det var en voksen person som viser hvordan maskinene fungerer. For det er jo det voksne som har lov til å kjøre. Så det bryter jo egentlig litt hvis man tenker som faktaprinsipp at barna er med. Men det er veldig, veldig mye mer morsomt med en barnebok som det er en liten gutt som kjører maskinene. Kan du fortelle litt om boka fra du hadde ideen og frem til du satt med den ferdige boka i hånda? Åh, det er en veldig lang prosess. Det skjer mye, det er mange valg underveis, og så går det i en annen retning enn jeg har tenkt. For som vanlig så hadde jeg tenkt litt på, skal jeg lage noe som er helt ekte? Skal jeg tulle litt? Skal jeg, også for en, i en ja, traktor, så den har jo hestekrefter. Skal det bo med hester i tanken? Og så jeg begynte å tenke, skal jeg tulle litt? Skal jeg tegne inn andre? Skal jeg lage en sånn veldig myldrette bok som jeg blander inn litt fantasi? Men da kom jeg tilbake, ok, skal det være fakta eller skal det være skjønnlitterært? Når du jobber for et så ungt publikum, så tror jeg må være helt liksom, ærlig på, ok, er det helt sant? Eller, altså, det kan bli forvirrende hvis jeg gjør noe midt imellom. Så da gikk jeg bort fra det. Og så hadde jeg lyst til å tegne litt sånn rufsete, for jeg har alltid lyst til å bruke litt mer blyant, litt mer blekk, litt mer sånn, og gjøre det litt mer sånn møkkete. Mm. Og så blir det litt sånn renere og renere. Og når jeg fant ut at jeg skulle ha så mange detaljer som det jeg skulle ha, og da må det være rent nok og nøyaktig nok da. Så det er jo gjerne stil, meningen med boka, eller hva målgruppa skal sitte igjen med da, helst, det er med på å avgjøre hvilken teknikk, altså hvilken fortellermåte, hva slags språk, hva slags uttrykk på bildene. Så jeg har vært innom mange stiler før jeg havnet på det helt riktige. Boka har jo blitt Bragepris nominert. Gratulerer så mye med det. Hvordan var det? Åh, det var spennende. Nei, det var, jeg ble veldig, veldig glad. Jeg ble overrasket, for jeg aldri tenkte aldri blitt nominert til noe pris før. Og så er det veldig gøy at en sånn type bok, en sånn mekkebok, maskinbok for det minste, at den har blitt sett av Brage-juryen, det synes jeg er veldig spennende. Veldig gøy. Ja. Hva er det som er så kjekt med å skrive fagbøker for barn? Det beste er, også, jeg liker å lage bøkene, men jeg liker nesten best å fortelle om bøkene. For det er noe, da møter du ungene selv, for man kan sitte, altså noen trives best med å lage bøkene, og så på en måte formidler de seg selv nesten, kan man tenke da. Men det er når jeg møter ungene og ser, altså, hva er det som fungerer, altså, hva reagerer de på? Altså, det er i de møtene som jeg går opp for meg, hva de neste bøkene er, og så du må som kjenne målgruppa litt for å skjønne liksom, hva er det man, altså, hva vil de lære om? Hva er de interessert i? Det er, men når det gjelder sånn formidling av faglitteratur, så synes jeg det er ekstra spennende, for det er liksom gøy å lære bort. Kanskje man kan lære et knep, man kan lære bort noe. For eksempel i 2020 så kom jeg ut med en bok som heter Skogens konge, da, som handler om elgen. Og da hadde jeg en formidling der jeg snakket litt om hvordan er det å være liksom ekte jeger, og man kan lukke på elgen, og så hadde vi en øvelse der jeg lærte dem liksom hvordan man holder hendene, og hvordan man jobber med pusten, og hvordan man stønner fram en sånn elgelyd. Og så endte det med at alle sitter i salen og lager en sånn elgestønning, og det er veldig morsomt, særlig hvis det er voksne med, og lærere, for de blir først litt sånn flaue og litt sånn rare, men så er det veldig, veldig gøy. Sånne praktiske oppgaver er veldig fint i formidling, at ungene, at man får lov til å gjøre en konkret oppgave som er veldig enkel. Veldig enkel, og ja,
formidle faglitteratur er veldig morsomt, men også tøffe maskiner. Jeg har gjort, jeg har ikke formidlet den så mange ganger, men den, det er noen ganger, men da har jeg pleid å spille litt sånn maskinlyder. For det er den observante barnet, det er noen som vet liksom forskjell på, okay, oi, er det her John Deere? Altså, da er du veldig, veldig spesiell, altså, hvis, hvis du klarer det, men man hører forskjell om det er en traktor eller gravmaskin, for eksempel, det er det mange unge som klarer. Ja, for andre bøker så har jeg gjerne bare fortalt, vist noen bilder, så forteller jeg litt mer, men så her har jeg vist mye fra inni maskinen og pekt liksom på, er det noen som vet hvor den er, og vi gjør litt oppgaver sammen. Og når jeg viser det bildet, så spør jeg barna, er det noen som ser litt rart ut? Ja! Er det noen som ikke skal være det? Det er den der, mus. Det er en mus inni. Mm. For jeg tenker meg, det skal du ikke være der, men det, det skal du heller ikke være, men det er ofte det. Og det er også på høsten, mus som trekker gjerne inn i hus, eller trekker gjerne inn i sånne anleggsmaskiner som står der gode og varme, som står på jordet, kanskje holder man på en jobb som tar flere dager, flere uker. Mm. Da står jo maskinen der. Og da er det museår, så er det veldig mange mus som går inn i maskinen, og de kan gnage ferdig. Mye, en av oppgavene her, hvor mange ledninger har musa gnagd over? Og da kan man gå inn og telle her sånn. Og da forteller jeg gjerne historien om den lille musa som gnagde over alle disse her ledningene. Og det er jo også sant. Ja. Siden du både har laget skjønnlitteratur og faglitteratur, hva vil du si er den største forskjellen på deg to å skrive? For det er, det høres kanskje litt rart når jeg sier det, men det er egentlig ganske likt. For det, som skriver man skjønnlitteratur, så skal man på en måte prøve å ljuge så mye som mulig, eller da, da kan man tillate så man skal være kreativ, man skal finne på ting. Men når man skriver sant, så skal man prøve å snakke så sannferdig. Altså, det, det er ikke alltid helt så veldig store forskjeller, tenker jeg på det. Men selvfølgelig, det er, du kommer ikke utenom at det, det må, altså noen må gå god for det, på en måte. Også gjerne ofte at da har man en sånn fagkonsulent. For eksempel, siden jeg ikke er utdannet anleggsmaskinsreparatør, så virker ikke boka troverdig hvis jeg ikke har med en fagkonsulent. Så det, det bør på en måte være med. Mm. Ellers så er det også økonomien din er jo litt forskjellig. Okay. Det er litt sånn, for det er så lavere, så man tjener mindre som per solgte bok på en fagbok enn skjønnlitterær. Ja. Det er litt forskjellig. Altså, det er nok, jeg vet ikke om det kanskje er grunnen til at flere velger skjønnlitterært. Så ofte så kan jo økonomi styre det litt. Hva jobber du med nå? Nå skal du høre. Dette blir en trilogi. Oi. Tøffeserien. Det blir ikke bare tøffe maskiner, men til høsten nå kommer det tøffe dinosaurer. Nei, så gøy! Ja, veldig gøy. Og neste år så kommer det en annen bok som handler om litt utrykningskjøretøy og andre typer tøffe, tøffe kjøretøy. Det her høres jo ut som barna vil elske det. Det håper jeg. Men for det finnes jo på en måte, det finnes jo mange dinosaurbøker, men ikke den dinosaurboka der du får se hva, sjekk hva som er inne i Tyrannosaurus rex. Hva er det denne dinosauren her har spist da? Sjekk i magesekket, finner du en feil? Det er litt sånn oppgaver akkurat som tøffe maskiner. Så det er, jeg tenker, organer og maskiner, altså det henger liksom, vi er jo litt maskiner på en måte, ja. Vi har jo på en måte hjerte, vi har jo, vi fyller jo på en måte i tanken vår, altså det er ikke helt ulikt. Så tøffe maskiner og tøffe dinosaurer, jeg henger mer sammen egentlig enn det man skulle tro også. Ja. Og da er det også Hans og Ida vi møter, det er de som går igjen i alle tre seriene, så de er eksperter på ganske mange områder.